Vi har søkt gjennom galaksen. Lett blant stjernene. For hver del vi utforsker av vårt store univers blir en ting stadig klarere. Jorda vår unik. Men hva gjør hjemmet vårt så enestående? Liv. Det finnes overalt. Fra fuglene med store vinger som flyr høyt over oss på himmelen, til de små arbeiderne under føttene våre, som vi kanskje ikke alltid får øye på. Dyr, planter og alle de små kriker og kroker de kaller for hjem, utgjør det rike mangfoldet av liv her på jorda. Alt dette holder planeten vår i live, men vi mister naturmangfoldet. Raskt. Og på bare 50 år har verdens dyrebestander i gjennomsnitt blitt redusert med nesten 70%. Det betyr ikke bare at disse unike artene og områdene forsvinner. Det setter også oss mennesker i fare. Akkurat nå står mer enn 1 million ulike arter i fare for å bli utryddet. Vi har allerede mistet halvparten av verdens koraller, og vi mister arealer med skog på størrelse med 27 fotballbaner hvert eneste minutt. Så hva grunnen til dette massive naturtapet? Det 5 hovedårsaker. La oss starte med den største. Endringer i måten vi bruker hav og land, særlig for matproduksjon. Alle trenger mat, men den intensive og lite bærekraftige måten vi produserer den på, gjør at verdifulle og livsviktige områder ødelegges. Nesten 40% av våre beboelige landområder brukes i dag til jordbruk. En annen grunn til tapet av naturmangfold er overutnyttelse av arter gjennom overhøsting, jakt eller krypskyting. For eksempel skjer overfiske i en så stor skala at nesten en tredel av alle fiskebestander nå rammet av overfiske. Fortsetter vi slik, kommer det til å bety katastrofe for økosystemene i havet. Og for de mer enn 3 milliarder menneskene i verden som avhengige av sjømat som sin primære proteinkilde. Den blå planeten vår trues også av forurensing. Ta plast for eksempel. Innsjøene og elvene våre drukner i det. Over 9 millioner tonn plast ender i havet hvert år. Dette påvirker de mange plantene og dyrene som lever der. Arter som holder planeten vår i balanse, og når leveområdene deres ødelegges, mister vi dem. Varmere klima også skadelig for naturmangfoldet. Klimakrisen fører til mer ekstremvær, som orkaner, flom, tørke og skogbranner. Som igjen katastrofalt for naturen. De økende temperaturene påvirker ikke bare dyrs leveområder, men også hvordan de reproduserer seg og migrerer. Dette setter overlevelsen deres i fare. Og siden alt henger sammen på planeten vår, havner også vi i farezonen. Klimaendringene og måten vi reiser over hele verden på fører også til at fremmede arter spres til nye områder. Disse konkurrerer ofte med de lokale artene om leveområder og mat, i tillegg til at de sprer sykdommer. Det mye som truer naturmangfoldet, men det også mange av oss. Hvis alle 8 milliarder mennesker jobber sammen, kan vi snu utviklingen. Vi og har alltid vært en del av regnestykket. Nå må vi være en del av løsningen.